Velkommen til Avant IT sin klientportal for advokater. Klientportalen skapt for at potensielle klienter kan registrere seg direkte på nettsidene til deres selskap. På innloggingssidene kan dere legge ut selskapsnyheter som dere ønsker å kommunisere ut til deres potensielle og eksisterende klienter. Ved å trykke på linken, så blir man tatt videre til mer utdypende informasjon om nyhetene. For å registrere seg eller logge inn, benytter vi oss av Vipps sine løsninger. En superenkel registrering og innlogging, der all informasjon blir hentet automatisk fra det som er registrert i Vipps. Brukerne i Vipps identifisert med banken, slik at du kan være trygg på at dette er reelle personer med riktig navn, fødselsdato og fødselsnummer. På innloggingssiden vil man kunne registrere samtykke dersom man ønsker å bli kontaktet via e-post, telefon eller SMS. Denne informasjonen kan man endre på ved et senere tidspunkt. Her vil man også se at personalet automatisk hentet opp, men man kan endre e-postadresse fra den som registrert i Vipps til en annen dersom man ønsker det. Første gang en klient logger inn, vil personen måtte akseptere vilkår og databehandleravtale før man vil kunne gå videre i noen som helst prosess i portalen. Når klienten aksepterer vilkårene, så vil det automatisk bli opprettet en klientkonto i det bakenforliggende systemet, slik at man kan se hvilke detaljer som står oppført på kunden. Man vil i tillegg til å kunne se personalet, også kunne se når klienten har akseptert vilkårene, og hvilke samtykker klienten har gitt. Tilbake til portalen, så vil klienten kunne se en enkel meny på venstre side, der de lett kan navigere seg mellom de ulike sidene i portalen. Oversiktssiden. Område for å avtale tid med advokat. Informasjon om en pågående eller avsluttet sak. Artikler eller selskapsnyheter fra advokatselskapet. Eller klientens profil, hvor de kan endre opplysninger om seg selv. Det er to steder man kan gå via for å avtale tid med advokater. Når du har kommet inn i avtaleskjema, så skriver du inn tittel, beskrivelse, ønsket møtetid, både dag og tid. Du velger fagområde og eventuelt fagfelt. Deretter kommer du til en ny side der du kan velge advokat. Her vil det være informasjon om advokatene som er relevant for valgt fagområde og fagfelt. Når du har fullført, vil du bli kontaktet for bekreftelse av møtet. Ved å klikke på mine saker i menyen, så vil du få opp en enkel oppsummering av dine saker. Ved å klikke på åpne saksdetaljer, så vil du få tilgang til ytterligere informasjon som kommunikasjon mellom klient og advokat, sikker deling av saksdokumenter, timelister og fakturainformasjon. Ta kontakt med oss, enten på e-post eller på telefonen.